I denne filmen skal jeg snakke om pneumotorax. Pneumotorax det er når det kommer luft inn i pleurahulen, det vil si det rommet som ligger mellom de to hinnene i pleura, det er viscerale og parietale pleura. Vanligvis skal det ikke være noe rom mellom de to hinnene, de skal gli mot hverandre når vi puster. Men hvis det kommer luft imellom der, så kaller vi det for pneumotorax. Figuren her viser et eksempel på hvordan det kan se ut. Da vil det komme luft mellom den parietale og viscerale pleura, og lungen vil få kollaps i større eller mindre grad. Det rommet hvor det kommer luft inn vil bli mørkt på røntgenbildene. Vi kan ta bilder av dette. Ja, som sagt, luft i pleurahulen. Det kan oppstå på flere forskjellige måter. Det kan skje helt spontant. Et typisk eksempel på det skal jeg vise etter hvert. Det kan oppstå ved skade, og det kan oppstå iatrogent. Det vil si at det er påført, for eksempel i forbindelse med innleggelse i sykehus og prosedyrer, som dere også skal få se. Ja. Som sagt, pneumotorax kan oppstå på forskjellige måter. Symptomene er som dere ser her. Akutt innsettende smerter i brystet. Det kan være litt sånn skarp smerte, eller liksom følelse av litt sånn tranghet i brystet. Ikke nødvendigvis sånn kjempevondt. Man kan føle litt sånn kortpustethet, hjerterytmen kan bli rask, og man kan få hoste og føle seg litt sliten. Men symptomene trenger ikke være så alvorlige at man umiddelbart tenker at man skal gå til legen for det. Her ser dere et eksempel på spontan pneumotorax. Det kan oppstå både hos yngre mennesker og hos eldre mennesker. Men hos yngre mennesker er det under 40 år er det ofte forbundet med en spesiell kroppsform, altså at man er høy og tynn, gjerne en mann som er høy og tynn kropp, da. Det er assosiert med røyking, at de som røyker er i større risiko. Her ser dere et eksempel på en person med en spontan pneumotorax. Dere ser helt øverst i bildet her, så ser dere at her cirka går lungegrensen, som fingeren min peker på, og så er det da et område i toppen av venstre lunge, hvor det er mørkere, hvis vi sammenligner med resten av bildene. Så det er det vi skal se etter. Man skal prøve å se den lungegrensen, da, og hvor den går. Og at det er det området hvor det er mørkere, der er det også sånn at man ikke kan se noen blodårer. Så blodårene slutter, og det blir et mørkt felt, sånn som bildet viser. Ved traume, som jeg sa, kan det også komme pneumotorax. Her er det en som har hatt en fallskade og slått seg mot venstre side av brystkassen, og har respirasjonsavhengige, altså pusteavhengige smerter. Dere ser først et bilde altså på første dag etter dette skjedde, og så har vi et bilde litt senere, dag to, hvor det er økte smerter i brystet og mer sånn tungpustenhet, da. Og hvis vi ser veldig nøye på det første bildet fra dag 1, så ser dere at helt øverst her så er det en smal svart stripe, som er altså en liten pneumotorax-kappe på røntgentorax. Mens på det bildet ved siden av, så ser dere at på dag 2 så har det kommet mer luft inn i pleurahulen. Så nå er hele den grønne pilen, altså det er et økt område med pneumotorax, som har kommet over tid, da. Og det er sånn man kan gjøre det med pneumotorax-pasienter. Hvis de kommer inn med en sånn ganske liten pneumotorax, sånn som her, så er det ikke nødvendigvis indikasjon for å gjøre noe behandling. Men hvis man følger opp pasienten, eller det er økte symptomer, og det utvikler seg, at det blir forverring, sånn som der, så er det da indikasjon for å gjøre noe. For dette kommer ikke til å forsvinne av seg selv.